takk. Velkommen alle sammen, og til dere. Oi, så glad. Oi, så glad. Hjertelig velkommen alle sammen til det siste Åpen post noensinne. Vi har et fint program til dere i dag, med mye kos. Men aller først, i helgen var det Frøken Norge-finale, og det en ledig stilling der nå, som vicegeneral. Attraktiv, det bare å søke. Men det ikke det vi skal snakke om nå. Vi skal se på et intervju i Aftenposten med programlederen for Frøken Norge, Mona Grutt. Og Mona Grutt ble spurt: «Hva husker du best fra din egen tid som Miss Universe?» Hvorpå Mona svarte: «Jeg var for eksempel i samtale med Colombias president om bekjempelse av narkotika, og jeg var i Las Vegas hvor jeg ga råd om hvordan byen kunne trekke flere turister.» Det som litt artig for oss at vi faktisk har fått Colombias president hit. Velkommen til deg, Carlos Escobar. Gracias, Inca, doble cinca. Ja. Hjertelig takk, sier han. En korreksjon. Jeg president, jeg royal permanente, jeg minister, jeg legger til sekretariat. Ja. Jeg kostymarisa. Han sier her at han ikke bare president, han konge og president og statsleder, valgt for livstid. Si. Ja, sier han. Vita over morte. Ja, etter livet altså, i evigheten altså, sier han. Si. Det ikke noen opposisjon i landet? Si. Opposisjon disappearer. Ja, opposisjonen bare borte, sier han. Hvor de igjen? Hvor opposisjonen? Opposisjonen! Jeg leter hit og dit, sier han. Ja. Du har mye makt i ditt land, kan jeg se på deg. Du har mye makt. Nå, demokratika republikk Ecuador. Nei, det en demokratisk republikk. Demokratika. Jeg skjønner. Mona Grutt, Du må advisoras opinions narkotikapolitik. Mona Grutt. Ja, han sier at Mona Grutt var interessant. Ja, veldig interessant. Ekstremt interessante ting, sier han, som hun sa om narkotikapolitikken. Mona Grutt i Colombia publiserer publikasjon Filosofica citat Mona Grutt. En filosofisk bok, sitater fra Mona Grutt skal de ut nå. Si. Ja, men du, hvordan går det med narkotikapolitikken nå, etter råd du har fått? Komplikate kvestionere, komplikate narkotikaproblemer, un momento. Narkotika, Colombia, det går bra, sier han. Nå har vi løst problemet nå, sier han. Hva bringer deg til Norge? Hvorfor du her? Mio justitario senorita Noruega finale. Jeg sitter i juryen for Frøken Norge-finalen i Norge. Mini komplikasjoner. En party mix, colombiana specialitet, general dos misjud. Geir Hamnes. Han sier, be litt problem når jeg ga Geir Hamnes en sånn spesial cocktail. Han taklet ikke det så godt. Sier han. Ja, det helt riktig. Hva synes du om Geir Hamnes? Geir Hamnes! Geir Hamnes! Republika! Ecuador, Geir Hamnes! Nå er det Escobar! En brigade! Så rette Geir Hamnes! Testiklet! Se, amputasjon! Testiklet, Geir Hamnes! Hasta la vista, testiklet, Geir Hamnes! Hasta la vista! Han sier at han har et godt forhold til Geir Hamnes, så ønsker han lykke til videre. Ja, da ønsker deg også lykke til videre. Gracias. I høst fikk jeg tilbud om å lede NRKs reality-serie 60 grader nord, som en variant av 71 grader nord. Forskjellen at man skal reise jorda rundt, og man skal holde seg på nøyaktig 60 grader, det konseptet. Typisk NRK. Men jeg fikk dette ganske bra, synes jeg. Men det var noen som mente at jeg hadde et problem, fordi jeg ikke var så flink til å huske navnet på deltakerne. Men jeg mener det Pirkesen. Se selv, her 60 grader nord. Ja, dere har kommet fram til overnattingsbase 2, og det tid for å stemme ut første deltaker her i 60 grader nord. Ja, Nina, du sliten? Katrine. Skal huske. Ja, Thor, hva med deg? Rolf heter jeg. Akkurat. Hvordan har samholdet vært, synes du, strenge frøken? Beate heter jeg. Det har fungert ganske bra. Men du, derimot... Jødegutt, du har stått på mye. Tror du har stått på for mye, jødegutt? Ja, det kan jo hende, men jeg tror ikke det. Hvor langt tror du kommer til å nå femigutt? Til slutt. Helt til topps, ja.
tror du jødegutt eller cellegift blir den største utfordringen? Cellegift. Du har vært en slags leder smalleppe. Ikke selvvalgt. Nesten pen. Hva er det som har gjort at det har blitt jentelag og guttelag, tror du? Nei, vi har vel funnet tonen. Ja. Klumpenese, du har vært litt alene, du. Har det vært trist? Nei da, det har gått bra, det. Ja. Eneste som har hatt kontakt med deg en del, det er deg, Skrukkeøgle. Vi har hatt det godt sammen, ja. Så spørsmålet til deg. Du er en slags leder, suretryne. Føler du deg truet? Ja, for så vidt gjør jeg det. Spennende å se. Men du har vært litt kritisk til opplegget, du, kjønnsår. Kokebøker, de selger som aldri før. Også, denne uken har det kommet en bok på norsk som skiller seg vesentlig ut fra alle de andre. Og velkommen til deg, Stefan Danielsson. Takk. Ja. Du har laget ditt boken Det rene kjøkken, hvor du mener at andre kokebøker de legger ikke nok vekt på delikate ting, at det skal se bra ut, og at også maten er for ekkel. Ja, det stemmer. Jeg tycker mycket av de andre kokkene de har et veldig oaptitlig forholdningssett til maten. Ja. Och jag har då tagit fram ett matlagningssätt som sätter hygienen i främsta rummet. Ja, och du ska laga en enkel festmiddag för fyra här, ja, rekordtid. Jag ska göra en liten festlig måltid här och jag ska börja med att kontrollera den här löken här. Många andra kockar de tar och bara hackar löken i små bitar och slänger direkt i pannan. Men jag ska kolla lager för lager och ja, men titta vad det här för någonting då. Titta! Nej men fy fan vad äckligt! Titta! Det är som en sån här morkakslimhinna här. Fan, jag tar slänga den äckliga löken. Fan. Men jag använder kniven på den äckliga löken. Ta slänga kniven också. Så där. Nu är det lite räkor, va? Ja, räkor. Nu tar vi fram en liten räka här. Ska vi kontrollera den här räkan här, va? Tar vi bort allt smuts och allt det här skalet som finns här, va? Men titta, vad har han här för någonting då? Titta här, det är som en... Det är som en liten svart sträng här. Ja, det är väl liksom på en måte mikrotarmsystemet till... Du menar att lekan har bajs på det? Ja, ja. Fy fan vad äckligt! Ta sträng den här äckliga bajslekanen! Nu är det dags för själva kyllingen här. Kycklingen som är känd för sitt vita fina kött här. Här, då ska vi ta och ska vi skära... Här. Nej, men titta vad är det här för någonting? Titta, det är ett blått, äckligt kött här. Det är som gamla människors åreknutar här. Ja. Ja, nu tar själv bort den här. Då tar vi kniven. Ja, nu slängde jag kniven. Ja, du får ta händerna. Får ta bort med händerna här. Nej, vänta, nu har jag ju räkbajs på handskarna. Ja. Får ta och slänga de här handskarna. Ta och slänga dem där, sådär. Nu såg du på händerna med handskarna alltså. Nu fick jag ju bajs på händerna. Ja, det var så, ja. Jag tar slängen här äckliga kycklingen, sådär. Då får jag ta den här. Här, titta, här är en liten kyllingbit kvar här. Den, titta. Nu lägger den där i pannan. Titta, nu börjar jag fjäsa och putsa och pjompa här i stekpannan här. Titta, vad är det där för någonting då? Vad är det där för någonting? Liten bajsklump kvar där. Ja, då tar vi tag och lägger tillbaka kyllingbiten på tallriken, sådär. Så tar vi slängen den här äckliga bajspannan. Sådär, titta. Så, bon appetit. Det är rena köket. Garanterat bajsigt. Ja, da det endelig tid for påskenøtter igjen, og vi skal til en liten by i det flamsktalen. Det et par dager for tidlig med påskenøtter nå. Ja, unnskyld, men jeg så veldig påskenøttkått. Jeg skjønner det. Ja, da drar vi videre sydover og skal til Schleswig-Holstein. Så drita att jag prövar ryggen och dräck weed. Att jag startar kjall och sprättar six för att växa speed. Yes indeed, här är fan med fett på. Och håll mig till annat som man vet har vett på. Och i motsatt inte där kommer det upp med något fett nå. För det kan du och si, visst du inte har sett nå. Så glömmer det här, det som att pröva pushkola. Under friminutan på politihögskolan. Men då mig, att det som jag gör är välfärd. För även och natt och sugduk och svärsad. Because I said so.
Det ser ut som om det drøyer med å få en ny opera I Norge, og dette vekker oppsikt også I Sverige. Her et klipp fra en reportasje som gikk på svensk TV I forrige uke. Oljenasjonen Norge har ingen egen opera. For det planlagda operahuset I Björvika I Oslo blir bara uppskjutet hela tiden. Men den största skandalen är att utan operahuset där du har operasångarna ingenstans att vara. De står här och väntar på sitt nya hus månad efter månad. Den råa och kalla luften från Oslofjorden är I färd att förstöra operasångarens stämband. Varför står jag här? Kan du tänka dig att sjunga en liten bit? Nej. Inte det? Nej. De professionella vill inte sjunga mer och då står bara amatörerna kvar på scenen. Det nærmer seg påske, og de fleste utenrikskorrespondentene har allerede kommet hjem til Norge. De har levert inn sine siste reportasjer før påsken allerede. Men hva gjør dere hvis noe skjer I påsken, Finola Bjørgan Stockholm? Jeg har laget en såkalt åpen reportasje, hvor jeg lar små biter av reportasjen stå åpen, så jeg fyller inn med aktuelt stoff hvis noe skulle skje, som for eksempel sånn svensk nedgjerg, sjokk til stranden etter at fyller inn med et eller annet aktuelt, og flere svenske krever nå at fyller inn med et eller annet aktuelt, Finola Bjørgan Stockholm. Dette vanlig blant dere utenrikskorrespondenter, Klas Ekman Oslo? Ja, jeg tror at det ganske vanlig. Jeg bruker klø meg til hora ibland og gå ut og forsøke å gjøre noe reportasje på dette. Så vi har altså samlet en del utenrikskorrespondenter her til en påskekonkurranse, fordi jeg vet at alle dere korrespondenter har en ting til felles. Dere gode til å si navnet deres og byen dere jobber I. Kan jeg få høre? Ikke alle like gode, Finn Ola Bjørgan, men jeg kan begynne. Finn Ola Bjørgan, Stockholm. Klas Ekman, Oslo. Bjørn Hansen, Washington. Håkon Børde, Latinamerika, tårenes kontinent. Ja. Ja. Hvor jobber du igjen? Hva heter du? Ole Johan Larsen, Mallorca. Mallorca, altså. Og med oss på telefon har vi også Odd Karsten Tveit. Kan du høre med Odd Karsten Tveit? Jeg hører deg så vidt, Harald. Jeg står ved klagemuren, og det en generende klaging her. Ja. Kan dere ikke dempe klagingen deres? Flott. Nå hører jeg deg bedre. Odd Karsten Tveit, Jerusalem. Flott. Da vi klare. Det blir altså da en konkurranse om å si navnet deres og byen dere jobber I 10 ganger hver på kortest mulig tid. Førstemann ferdig har vunnet. Dere klare? Klar. Ferdig. Gå! Fint! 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 Da har vi vinnere. Det Klas Ekman og Finola Bjørgan, mine damer og herrer. Odd Karsten Tveit Jerusalem. Da vi ferdige, Odd Karsten Tveit. Du altså trekk, Odd Karsten Tveit. Dritt forbindelsen, gå og dra tilbake til Gaza, du, Odd Karsten. Fraksjon I dens aksis. Blodtrykk 60 og 40 synkende. Stigende puls. Stabil hjerteaksjon. En dårlig oksygenmetning I blodet. O2 påsatt. Pasienten har dilaterte og lysstive pupiller. Vi må rett til nærmeste sykehus. Rikshospitalet. Ved Rikshospitalet gjør jeg klar akutt operasjonstid. Pasienten respiratorisk ustabil. Hva så pasientens folkeregistrerte adresse? Jeg vet ikke. Jeg har bare adressen av hvor han bor. Jeg spurte ikke om pasientens bostedsadresse. Jeg gjentar, hva pasientens folkeregistrerte adresse? Jeg vet ikke. Helvet. Vampyr! Hvor du på veien? Til Rikshospitalet. Hvordan vet du at denne pasienten sovnet til Rikshospitalet når du ikke kjenner til pasientens folkeregistrerte adresse? Jeg tenkte at det lurt å dra til det nærmeste sykehuset. Det jo Rikshospitalet, så... Hva
da, men det er jo klart at de må jo kjøre pasienten til nærmeste sykehuset. Det er bare å gi blanke faen i at statens helsemelding klart og tydelig fastslår at helseklonene ikke følger pasienten, men bevilges til hvert lokalsykehus basert på regionens innbyggetall og alderssammensetning. Så hvis du kjører denne pasienten til den nærmeste sykehuset, til tross for at pasienten ikke sognet til dette sykehuset, vel, voilà, da har du gitt Rikshospitalet et budsjettmessig og organisatorisk fittehelvete. La meg fortelle deg hvorfor jeg ble lege. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å studere medisin. For meg så virket hele helsevesenet som et eneste organisatorisk kaos, men så fikk jeg høre om hvordan sykehusene er organisert i lokal, sentral og regional sykehus, samt sykehus med landsdekkende funksjoner. Og da var det jeg fikk det. Legekalle. Og så vil du kjøre til Rikshospitalet fordi at det er det nærmeste sykehuset, din forbannede kuk, når Rikshospitalet har ansvar for det. Les det høyt for helvete! Rikshospitalet ansvar for pasienter med folkeregistrert adresse i bydel 3, 4 og 8 og landstekte funksjoner når det gjelder revmatiske lidelser samt pasienter med hjerte og kar. Blodtrykkssenker, redusert hjerteaksjon. Hva er det du holder på med? Landsdekkende funksjon når det gjelder revmatiske lidelser samt pasienter med hjerte- og karsykdommer. Pasienten har ingen puls. En hjertepasient? Typer av gamle. Fra vi har en pasient med store indre skader tilhørende lokalsykehusets omsorgsområde, så har vi nå en riksdekkende hjerte- og karpasient. Det betyr at vi har kvart plass. Vi kan kjøre pasientene hvilket forpulte sykehus vi vil. Hvilket sykehus skal vi velge? Nei, skal vi ta? Kan vi ta Rikshospitalet? Det er jo nærmeste. Rikshospitalet! Alle vekk fra våre. Strømstyrke 200 hjul. Det er ingen respons. Han har ingen puls. Din jævla legekuk, du bytter diagnosegruppa. Dette er jo siste program i dag, så vi tenkte vi skulle kose oss litt sammen med dere. Og vi har laget, jeg vet ikke hvor mange, ti programmer. Og vi har laget en innslag som aldri har kommet på lufta. Og med sånne programmer hysjer, forkastet innslag og feier det under teppet, så har vi bestemt oss for å lage en engangsspalte som heter mye om og med. Her blir tetene. Dette. Innslag fra sesongen 2002. Noen innslag da. Det første innslaget, det er den der, ja. Det inneholder, et ideelt program inneholder liksom smarte ting, noen barnslige ting, noen triste ting, noen vonde ting. Noen ganger så hoper det seg opp med vonde ting. Plutselig for eksempel en 3-4 aborter i samme program, og det er ikke noe, det er ikke så lurt. Og det var i den forbindelse med en sånn sending vi heiver ut denne Norgesmagasin-saken her. En utrolig historie for en lille bygda Ragnarvåg, 5 mil nord for Bergen, hvor 3 søstre fødte på samme dag. Og at en av fødslene var en utskrapning, la ingen dempe på feiringen. Det er opplagt på vond ting da, på en måte. Nei, sant. En av de første opptakene vi gjorde i vinter var hvor klasse Ekman hadde fått et brev fra en svensk seer som satt i rullestol, som lurte på hvordan forholdene var lagt til rette for rullestolbrukere på restauranter i Oslo. Og vi filmet det, og vi viste det til en kompis oss som sitter i rullestol, og spurte han, hva synes du, er det morsomt? Dette er 100% lytehumor, sa. Og da viste vi det ikke. Kan jeg se et klipp nå, hvor de aller verste tingene ikke er med. Å, flott. Og han går som
som en kar med en kropp som en kar och har ljus. Nej, det är lite mer vän. Nej, tack, tack. Aj. Tack. Det är inte handikappanpassat här riktigt. Tack så mycket. Tack. Ja, ja. Hopp. Nej. Hallå? Hallå? Man kan inte ha så här. Det är inte handikappanpassat här. För trottoaren. Ja, neste klippet, det er ditt hjertebarn her da. Ja, det er det. Tekstilindustrien i Norge har jo forandret seg enormt de siste 30-40 årene. Stort sett all tekstilproduksjon foregår nå i lavkostland. Mm. Så da vil jeg lage en mer moderne versjon av Fredrikssons fabrikk, som forklarer mysteriet med hvorfor Fredrikssons fabrikk har overlevd og ikke noe annet industriproduksjon i Norge. Jeg skjønner. Problemet var jo at du fikk ikke samlet alle, det var en som ikke kunne. Nei, nesten hele gjengen Fredriksson-gjengen kom med, men det kan man ikke merke. Vi går inn i handlinga etter at sydamen har mottatt en mystisk eske med skulderputer som skal sys inn i noen dressjakker som skal sendes til Amsterdam. Og esken med skulderputene, de kommer fra CSL. Hvor kommer den der i kassa der? Takk. Har vi ikke nok fra Pakistan som vi har her i landet? Skal ikke si sånn. Jeg synes pakistanerunga søte. Søte dem, helt til de begynner å lage gjenger. Du, hva dette her for noe? Det antrax? Fredriksson! Fredriksson! Kom inn her, alle har Taliban angrip i fabriken din, vet du. Hva det? Hvis meg igjen. Jeg ringer purken. Legg ned telefonen. Lägg ner telefonen. Lägg ner telefonen. Va? Detta det här, det blir risiko till jag då, så Fredriksson. Nu håller du käft. Jävla kärring. Fyssa, Fredriksson, då må du passa munnen din, då. Bara slapp av det, Margit. Det blir tillägg, detta det här, yes. Det här är heroin. Detta ska till Amsterdam. Omedelbart. Hæ? Narkotika? Det var fan du håller på med egentligen. Tror du verkar det gå och driva en textilfabrik? Det man syr ett enda jävla styng i minuten. Jag fattar inte att ni inte har begripit att vi håller på med knarksmuggling. Varför tror ni håller på att sy de här skotska mössorna här? Med stora bollar på toppen. Öronvärmare. Så här. Med abnorma öronvärmare. Och de här jävla slipsarna. Fullt med påsar inuti. Det var grejt men ja. Kan jag visa en ting till? Räcker vi en ting till? Ja, akkurat som det. Ja, vi räcker en ting till. Alltså Benestad Junior lagde en sån nydlig och var skildring av hur det är att ha en far som är transvestit med filmen Allt om min far. Här är min som blev förkastet, Allt om min far också. Vad gör du detta far? Jag vill bestämma över mitt eget liv. Vad med mitt liv då far? Vad med mitt liv? Jeg vil bestemme med mitt eget liv. Sving med kjolen, far. Skjønner du ikke, far, at dette utrolig tøft? For av hele din familie. Jeg vil bestemme med mitt eget liv. Legg de bare inn foran, du. Legg bagen opp på kofferten. Tar vi den, da husker de brett. Jeg 32 år gammel. Jeg lykkelig gift, har to sunne, friske barn. Abraham og Esther, inn i bilen. Kjempebra, begge to. Ført Abraham, ja. Så går Esther opp på andre siden. Bakke du, ja. Jeg en lykkelig mann. Samtidig vet jeg, dette kommer ikke til å vare. Og hvis jeg fortsetter å ha suksess på TV, vil jeg likhet med andre menn med suksess. Jeg vil velge en ny og yngre kone og starte et nytt barnekull, nemlig kull nummer to. Men hva den ideelle aldersforskjellen mellom meg og min fremtidige kone? Jeg dro til et sted hvor jeg visste det fantes mange se og hør, og begynte å studere andre kjendismenn som hadde funnet seg en kone nummer to. Steinar Albrigtsen 43 år. Hans nye kone, 24. Aldersforskjell, 19 år. Leif Erik Forberg, 51. Ny kone, 25.
Aldersforskjell, 26 år. Dan Børge, 49. Ny kone, 33. Aldersforskjell, 16 år. Gjennomsnittlig aldersforskjell er 21 år. Jeg er nå 32 år, og min fremtidige kone er 21 år yngre. Jakten på kone nummer to kunne begynne. Hei, kan jeg bare spørre om en ting? Hvor gammel er dere? 16. 16? Hvordan det? Nei, det var ikke noe. Takk skal du ha. Altså, det er, altså, de er så gamle da. Når jeg er 55, da er de nesten 40. Nesten 40 år. De der kanskje ser bra. Hvor gammel er dere? 11. 11 er egentlig helt perfekt, det. Hva er det du gjør for noe i fritiden og sånn? Danseballett. Som venn. Kan ikke dere gå bort da, gutter? Vi prøver å ordne noe her. Gutter på 12, 11, 12, de er lite dust. Ja, det er veldig, veldig barnslig. Ja, rett og slett. Ja, hvor gammel er du? 12, ja. Kan dere gå bort det som er over 11 år? Hva har dere bestemt for hva dere skal bli jobbe med? Jeg skal bli arkeolog. Arkeolog, begge to? Ja. Du, vi tenkte å bli kokk, ja. Ja, kokk i Oslo. Det har du. Er det noen som kunne tenke seg å flytte herfra når du blir eldre? Aldri vil bo med her. Jeg har lyst til å flytte til Kragere når jeg blir stor. Kragere, ja. Det er ikke så langt fra Skien. Ja, men da kan jeg sette det opp på veien. Da må jeg sette meg på nummer to. Da er du nummer to. Det finnes noen menn med en enda høyere aldersforskjell. Toralf Maurstad har nå sin kone nummer tre, som er 34 år yngre. Når jeg først er i gang, kunne jeg like greit begynne å forberede mitt tredje ekteskap. Her, ja. Her er dere, ja. Så bra. Du venter barn. Ja, like før. Ja. Har du hatt ultralyd, eller? Mm-hmm. Hva blir det for noe? Det blir en jente. Så dere venter en jente, ja. Så det er liksom helt sikkert. Ja, det har vært moro å komme på besøk når barna har kommet, da. Blitt litt sett på barnet. Går det an å be av et bilde, eller er det frekt? Går det bra? Står litt tettere sammen. Sånn, ja. Lykke til, da. Ok. Ha det godt. Sånn. Det blir jo sånn svigerforeldre-mappe, den da, på en måte. Først da, svigerforeldre. Så jeg vet at det kan virke kynisk, men slik er nå naturen innrettet, at ja, menn med status, de vil alltid velge yngre partnere. Altid. Bli 100 år. Da er det slutt for Åpen post for i år og for alltid. Det er mange vi burde takke. Vi har lyst til å vise frem noen av de som jobber bak kamera. Og gi de litt ære. Zoom ut, så vi får filme noen av de som jobber og sliter for oss. Hva er svarte kukhelvete det du holdt på med? Jeg tenker ikke det var hyggelig å vise at hyggelig for dere og at vise at dere er med på... Hyggelig? Ja. Min fjott. Ved å være hyggelig å filme meg, så har du omdefinert meg fra å være en bakmann til å bli en medvirkende. Eller som vi bakmenn kaller det, en jævla klovn. Vilket innebærer at jeg på rulleteksten ikke lenger skal stå under kategorien studiostab, men jeg skal stå under kategorien medvirkende. Det betyr også at jeg rent honorarmessig ikke lenger sorterer under... bakkamera-seksjon, men medvirkende seksjon, og ikke minst innebærer det at mitt medlemskap i fagforeningen Norsk Bakmannstjenestemannslag opphører, og at jeg må melde overgang til norsk programleder og programtjenestemannslag. Har du sørget for å overordne alt dette her før du filmet meg, din klovn? Har du sørget for det? Nei, det har jeg ikke gjort. Beklager. Da har vi i hvert fall til å drikke til dere. Helvetes kuk.